I det är jag att tala om Johannes evangelium kapitel 19. Ur 19 kapitlet i Johannes och jag kommer att ta fyra helterna av 2 kapitlen. Vi är mitt i frasakne om ta Jesus var tidsen och punter, krossfester och døye her ute av krossen. Det som vanliga vil kalla for løyengar sjøva Jesus her. Jeg kan lukka teka at roi til som stod i 18. kapitlet, halvt stort. Her løser vi jo om dette her, at Jesus han får om Kedrons løk, og så får han inn i Getsemane, og her kom så Judas Iskariot, sammen vi flere 100 månen, bei rømverskon og jøton, og tog han og føra stav i honom og føra til Annas høvespressen først og så til Kaifas og vi leser om Søn Peter som sveik han av nokta i han trutja ferir det leser vi om i 18. kapitlet og den sørste pastoren i 18. kapitlet det var så om det at Jesus ble løtter til den her romverska landshøvdingen den navnfrema Pontius Pilatus og her får så nek fram og han ble spurt nek og han ble håaver og spottaver og så framveis. Og 18. kapittel han endar vi at han tja Pilatus og 19. kapittel lykka som framhalt av eller framhalt av tog mannen eller tog løtni han var her tja Pilatus. Vi vet ikke akkurat hvordan lunsjet her var. Men jeg skal lukka lesa 2 til sørste versene i 18. kapittel, lukka som fri å få en sammanheng, og ta var ikke noen kapittel oppbøydingar til det ble skriva, men 2 til sørste versene i kapittel 18, de sier såleis, men tid her var jo han sier Pilatus, vi følte, tid her var jo han sier at jeg skal gjøre til en leisan av påskon, vil jeg tid ta at jeg skal gjøre til kong jødene leisen, ta røpt og ta oppater ødel og søtt og ikke han, nøy Barabbas, og Barabbas var rånsmæver. Og så leser vi i det første versen i kapittel 19, nå tok Pilatus Jesus og lærte han hovflantja. Da vi leser om Pilatus og hans løyklot og i øtlenheten her, som var romversk og landshøvdinge, så sier vi til øyla grøttelige at han ville øyla feien gjøre Jesus leisan. Det kommer fram flere ferier. Og tog kunne vi da spørre, hvor skulle han så lete Jesus hovflantja til han så at han ånga skiltei, som han sier flere ferier? Og lett han færre tjøkken hesa rævlig på inno. Jo, jeg tykker vi til å være fyrir at toknast falskjennom som stod utanfyrir. Og vana så at hvis han hovflangt i Jesus, så får det at blukkast og at lett han sleppa vi tog. Jesus hei langt dere fire beie haie og spotte og ringar viffer Arne han kom til Pilatus. Han begge vært tja Kaifas høvespreste, og han også vært tja Herodes. Og Johannes grøyer ikke så øyla nekk fra tog. Det imes som disse 4 evangelistene grøyer fra. Men vi kunne lukka lesa tja Matteus her, han tja eller stendur framme for Kaifas høvespreste, og det stender i Matteus evangelium kapittel 26, vers 6-8, det at ta spyttet der i anlitt hansara, og gav honom nevaslø, gav honom stavslø, og sa da, profetera fyrir okkur Kristus, hvor var det og i slå til. Og er det hei Jesus øysene vært som sagt, Herodes og konge, og Lukas evangelister sier det her, at i vers 3, kapittel 3, vers 11, Herodes og hermen hans hoa og spotta av han,
så gjerne kastet han skynande klæi om han, og sendte han så atter til Pilatus. Så vi sier til at Jesus, han var langt og ytla vedfæren, da han nå var til Pilatus, og nå at Pilatus lærte han hovflantja. At hovflantja mennesker, det var vanligt til romverjon, at gjøre vi brottsmenn, og det var en rævelig hottor at pyna mennesker oppa. Jeg har bare lyst til det her, at det var just ved en korle, det var liksom et håndtak, og i sånn håndtaken her var sånne leverrøymer, og i sånne leverrøymer hadde det så sett sånne kvassar jatten pojkar og det var det som vanliga ble brukt i møter brottsmannen. Og brottsmålen ble så vanliga bundet nyer av et tre, eller nyer av akkurst, vi bætjer noen opp, og så etter noen halvt faens løven, så var rykkeren oppskrattor og blåande. Og ofta døye offre under hese her vidfærene, medan han blev hovflangtor. Jeg skal lese vers 2 og 3, her stendur, i Johannes 9, og hermennene flatta av krono av tornon, og sette henne og høtte hans herra, og hongt og purspurkappa om han. Så Jinko tar fram fyri han, og sette høylor kongur jødana, og tar slå han under venkan. Omframt alla til likamlige pøynene som Jesus var fire, først nevaslø, så stavslø, så han hese her av menneskenslige og hovflangingene, og om han at jeg får hese her flatta av kronene, tørna kronene, krøsta nir iver høtte, så måtte han øysene gjøre noen øyne avmetalige vannviring og ei mykjing, av å spytter av, spottaver og håaver. Og det er her som hermennene gjør det, etter at jeg var sett tørna kronene og høtt hansara, at henga en purspurkappa om han, og så igjen råpa høylor konkur jødana. Det var for jeg spotta og hoa hentan, og jeg var sektor av å være konkur. Ja, han har jo selv øysen sagt at han var konkur, som han jo var. Og hermennene gjør det nå gjøltur borsi ur hesen, og honom som nå stod 4 tøymon, som er spott, som vi øysen sinja og en sanje, blåande bardur, slien og sardur. Ja, han var deian og nær. Men Pilatus, helt grøtt at han var kommet i en rettelige knuipo og var i en tvoi støv. Vi leser i 4. verset at Pilatus får noe innan oppater ut, og han sier vidt deg, «Hitje, løyan ut til tikkara, for at jeg skulle vite at jeg finner onka skilt tja honom». Her stender i versen her at Pilatus får noe oppater ut. Han måtte genge middelen, tog at jøderne, tar vil du ikke komme inn i borgene. Det leser vi om i kapittel 8, vers 28, at tar i ødelen sånne hykle, tar vil du ikke gjøre seg aurøyner, vi til at det var postjer, vi er kommet inn i borgene, til en høytninger som Pilatus. Så det stod ødel utenfor. Og han måtte lykke som genge i middelen, Pilatus. Og så det at han kommer ut ved Jesus, at han asar, og sier dette, «Hitje, jeg løy han ut til tikkere, for at jeg skulle vite at jeg finner onka skilt til honom». Da man leser imiskar som skriver om dette, så ofta gjør det til at det gjør kanskje månen, eller Jesu føren og Pilatus andre år enn akkurat dette som han sier, og han skriver i såleis, etter at det er «Hitje, jeg løy han ut til tikkere, for at jeg skulle vite at jeg finner onka skilt til honom», så skriver han, og jeg har onka årsøk å halta, altså Djøve Pilatus i år, jeg har onka årsøk å halta,
at tykker akæra at han en ofria kroppur og en opprøstrar sinnaur kongur. Han best en veikur og skægeligur fanatikare som sier seg hava et rujtje som ikke av hesen heime. Og løye han ut til tykkara som et neiars vesalavakte som har oppebåret vannviring, men ikke deia. Sjálvur har vi avhørst han, og bøye tykkon fra at finner onka skild tja honom. Såleis øymyndar onker seg at Pilatus har sagt, eller gosses tongt. Så skulle vi lesa vers 5. Her stender, så kom Jesus ut vid tornakronene og i purpurkappanen. Og han sier vidt deg, altså Pilatus sier vidt deg, hyggje maveren. Så kom Jesus ut vid tornakronene og i purpurkappanen. Vi kunne akterlegge træt. Vi sannsjer noen blåande bardur, slien og sardur. Og ta Pilatus røpte hesebæg i årene, henda dagen, røpte de ut, sa det ut til, hyggje maveren, vi følte. Så kunne vi nok ikke vi visst å sia, om man sier til vi vannviring, etla og i samkjenslo ved Jesus. Kanskje var det for en øyne for å få til å huske om Jesus som en vanlig mann, ja, kanskje et neiardyr som ikke ilt er gjørst. Han fann jo onka skyld til honom. Kanskje var det for at vi så at det var noe mye at han hei hovlangt han, og så start giv honom en straff, som de sjølvante nu så og vi som ekne eion, blådolkaver atlan kroppen, og helst hei han så ta vevn at de får at heva samkjenslo og leta han færa. Men om så var at han hugsa i såløy, så miståk Pilatus seg så didgelia. Vi leser i satta verset, ta i no høvesprestaner og tænarner finko a sutja han Jesus, røpte tøyr og søtt og krossfest, krossfest. Pilatus sier vittar, ta ikke titan og krossfest igjen, det finner onka skyldtjonen. Det er 3 for at han innenfor helt stått tog, og i enden av 18. kapitlet, og i 4. verset og Janne, og så etter her 6. verset, endur teker etter, finner onka skyld tja honom. Men til torførst tja okkon at og i mynda okkon hvordan kjensloleis og hør hese mennesker som stod utanfor var våren. De kjente Jesus, de visste hvordan han var, og hva han gjørst til her årene, han gynge her nere av folk, alle stedene og var vel kjentur. Jeg husker om en vers som stender i Lukas evangelium kapitel 22, og det om ta Jesus ble tidsen, og i Gethsemane, Lukas skriver om det, og tar kom og så, og tog han, og tar kom her, vi svøren og gøsten, og Jesus spyr der, hvor tar komme vi øtlensen her, i mødronen, og ta det at det stender, Lukas sier at Jesus sier, Lukas 22, 3, ta kvann det vær tjatikken i tempelen, rettet det ikke ut hendur tikkara møte mer. Og så sier han det her, men hetta tøyme tikkara og vald miskursins. Og ta Jesus sier det her, at det vald miskursins, så viser han bøgnløyes til opprona miskursins, mest døvemann søyn, Satan sjølvan. Det var han som virka i djøknon hese mennesker. De hadde best ått i hoanon nu, og det var å slippe av ved Jesus. Og øyneste svær til gå i Pilatus var krossfest, krossfest. Som i flere fra har nevnt, så sier alle evangelistene om det her, og på imska matar,
og vi lykker til ikke akkurat om det her, så sier Matteus såleis om akkurat det her, Matteus 22, 22, 23, Pilatus sier vidt deg, hva skal du ta gjøre med Jesus som vil kalla av Kristus? De svære av ødel, lært han krossfesta. Landshøvdingen spurte, hva ilt hever han ta gjørst? Men de røpte enn herare, lært han krossfesta. Vi så ikke her at de ødel røpte, og at de røpte harst. Og Lukas, han sier det såleis, i Lukas 23, 20-23, leser til versene, Pilatus taler til opp at de tiltøyre, til han ville feien gjøre Jesus leisan, men de røpte til hans krossfestan. Da sier han 43, vet jeg, hva er det som jeg har tatt gjørst? Jeg har ikke funnet hans sekan i nekker deia søk. Tog skal jeg røvse han, og så gjør han leisan. Stender vers 3, men de strångte av i høren råpen og krauto at han skulle være krossfester, og råptorra våre vi iverlotan. Og ta i Pilatus så sier i vers 6, i kapittel 9, tætje tid han, og krossfeste han. Så tykker det som at han forsynt av en av disse menneskene, og at det skulle bli vi og halte av Europa såleis. Og aller helst var han begge råaleiser og ørskymlaver, og var sannelig kommet i en av tvistøv. Tog at her var han råpar etter, tætje tid han og krossfeste han, så hei han altså ikke høymelt og løyve til at gjøre det, og å sies lukt, tog det var best romverska ivervalde som hei løyve at krossfesta mennesker. Men det ser ut til at fjöldene var grøyt at han ikke måtte det her i olvara, men bare sier til at han var argur og ørskjumlaver og eisen i øttafotler. Det ånden iver at de feir var færende sted vi Jesus og krossfest han, hadde de hildi av Pilatus verilig måtte det som han sier. Og som jeg nevnte Jani, dette her triofer i hessen her i hessen føren at Pilatus sier dette, jeg finner anka skilt til honom. Vers 1, jødene svære av honom, vi tar lov som han sikker at dødja etter, tog han har gjort seg sjølvan til sånn gods. Nå ser det ut til at jødene tar tekka et nytt våpen i bruk, i møter Jesus og eisene Pilatus. Nå er det tidligere tørst først å få Pilatus å døme han av politiskon av hon. Det vil si at Jesus hei kallat seg kong, og tog kunne være en høytan, og i møter tog ramverska valden hon. Så får det nå å bære atronavarligar akærer og i møter honom. Dette her at Jesus hei sagt seg være sångods, som for jødene var godsbåten. Og tog sier det her, at vi har lov som han sikker at dødja etter. Helst har der hoksa det som stender i 3 Mosebok, kapittel 24 og vers 16. Tann og spottar navn Herrans skal lette lov. Og ta så jødene sier her i vers 1, tog han hever gjørst seg sjølvan til sångods. Så leser vi i vers 8, ta i Pilatus hørte hette år, fall enn møyre øtte av han. Og ta det stender her at enn møyre øtte fall av han, så skilst at han langt var øttafotler og herren. Og nå fall bare enn møyre øtte av han, av hessen som han hørte. Hvor? Jo, ta i Pilatus hørte at Jesus har gjort seg sjølvan til sånn gods, som tar søtt og vian, så skulle vi huske om at romverjer tar tro oppa godar og halvgodar. Det har hatt søgnet trygg om slik ting,
Og ta jødene skjøtte at Jesus hadde gjort seg sjølvan til sånn Guds, så sa Pilatus til fra en romverskon, og en høytnen sjønarhåttene. For jeg tenker døme om det, så leser vi i apostlasøvene, bare til noe helt annet, men altså, vi leser i apostlasøvene om Paulus og Barnabas, tar vi over i noen byer som Lystra, i Lille Asia, og her stod så til at folk sa til som tar hadde gjort underversk, Paulus og Barnabas, ta litt til opp rødsøyna og røpte av lyka åneskon. Godaner vårne mennesker lyker og kommer nye til okkara. De kallar Barnabas Saus, men Paulus kallar det Hermes. Og det samme helt Pilatus helst nu eisene. Og beviring for goden tog at han hei Patrik. Tog hever han helst også hva det i fer vi å gjøre. Jeg har just huflångt en goda son og en rævlig øtte fall ovan av Jesus. Og så leser vi vers 9. Han får inn etter borgerne og sier vi Jesus, hva han du? Så leser vi, men Jesus gav honom ikke svær. Jesus sier vi 8:4, og nå tok han inn etter i borgerne, og ville kanskje helst ikke spyrre han allmänt i samband med hese alvarsom akærene at han var en goda soner. Og så spurte han denne spørningen, hva han du? Onkel har sagt at han spurte ikke om du fra Nazaret eller Betlehem, og kanskje spurte om adressen av John i Nazaret eller noe slikt. Nei, selv han ikke. Han verlegene spurte han om til hver, hvor du? Du goder? Eller du en menneske? Det var tog at han øtta i settar at skulle døme en god eller en goda son til deis. Men vi leser hettar, men Jesus gav honom ikke svær. Hvordan ber det her til? Han er jo svære på imiska spurningar framan undan, og det er ikke så lagt åkna vita, men det tykker vi at det var til Jesus sa inn i hjertet av Pilatus og visste at her var han ikke gjøre. Han hadde ikke oppebåret noe svær og fikk det ikke. Og dette viser dere en øyne for allmått Jesus her, og det var han som hadde temerhalt av støvene, og som vi også skulle søtte i vers 20. Her det stender at ta seg Pilatus ved han, tåser du ikke vimme, varst du ikke at jeg har valgt å gjøre det leisen, og jeg har valgt å krossfeste det? Vi kjenner ikke til fullnærs sinnestøvene av Pilatus, men jeg halte vi helt greit kunne si, eisen ut fra fransøknen og i evangelien, at han ikke var den myndige og sterske mæveren som han nå rønte å gjøre seg ut for å være. Som landshøvdinge for det romverske ivervalden i Israel, hei han sjølvande myndelaika å døme til deia og å krossfesta. Og det hei han kanskje aller helst lagt vi i fleste føren. Men her kunne vi visst å si at vi sutja en ørskymlejan, øytafotland mann, som ikke vet hva han skal gjøre. Han vet først ikke ut et linn, som vi pleier å si. Han røyner han manna seg opp at heva myndelaika og være den største, men røyner å være han tan veitje, og hesen sutja til veitje huflångt i jøten, vi blåe rennande etter bæsjenon, og nyr etter høttenon, etter av tørnakronene, han var den største, som hei temerhalt og atler støvene. Og det er just det som vi sutja i sværen som Jesus gjør i vers 11. Da han sier, og sværer han på hettar, Jesus sværer til å ha ikke valgt haft iver mer, var det ikke givet her omanfra. Tøy hevert han som gav meg opp til tøyen, større synd. Her viser Jesus, eller her, ja, hesen goddomlige Jesus,
at han hever alt vald i himle og gjør, som han sier ærastene. Han hever temarhald og ødlån, og ikke menneske av gjør, hever finnes nekka vald eller myndeløyga, utan til givet omanfra, som Jesus sier her, til å si som han hever givet. Og tog han sier her, tog hever han som gav meg opp til tøyen større sin, som han sier ved enden av hese versen. Så mener han møvliga vi, til han sier, tog hever han som gav meg opp. Mener han møvliga vi Judas Iskariot, men helst mener vi Kaifas, som han er vært kjøpt på en åren, og som har givet han opp til Pilatus. Kaifas som et ombo for i alle gjøter og i vreka av Jesus. Tar visst og beter. Tar kjent og skriftene. Tar høyt og lise om Messias som skulle komme. Pilatus kjente ikke til det. Men gjøtene visst og beter. Og tog høyt og tar større synd som Jesus sier her. Så leser vi det vers 12. Av her som rønte Pilatus enn er djeva han leisan, men jødane røpte, djever du henta leisan, er du ikke vinur kaisarans. Hvert han som gjør seg sjølvan til kong, setter seg opp mot kaisaranen. Av her som rønte Pilatus enn er djeva han leisan. Det ser ut til at Pilatus får ansamadler utater til falske, lykka som er tinkas vidt deg, og som det ser ut til, rønt av øtlån alve, og som han har søgnast rønt at djeva Jesus leisan, men her var ikke gjøre. Det vil du bærs øyt, og det var å få Jesus dryppene. Hetta skilst eisen vel av sammenhengen og uttøymon 4 evangelien. Til dømes i Matteus 15:14, omskylda Marskos 15:14, her det sender, Pilatus spurte deg, hva ilt hever han tatt gjørst? Men de røpte herrer, krossfest han. Og her i 12. verset leser vi så, men jøderne røpte, djever du henta leisan, er du ikke vinur kaisarans. Hvert han som gjør seg sjølvan til kong, setter seg opp med kaisaranen, som han sier i 12. verset. Og her nøyta så jøderne til søgnas av våpne, tar høyta Pilatus ved kaisaranen, som han stod under. Og det var ikke tog at tar var gauer ved kaisaranen i Rom, nøy, tar hært av han, som er tidlig rei av landet torra, men tar nøyta ødelvåpen og i hært ved søgnen umøte Jesus, som god hei sendt ham til frelso. Og vi leser så i vers 13, «Ta Pilatus hørte hese i år, løtte han Jesus ut, sette seg av domstolen, av stenen som kallas støynsett, og hebraiskon Gabata». Jeg halte vi kunne si at hesen veitje råaleise og øtta fotle Pilatus, meveren som hei finnst valdsøkt fra honom som nu skulle dømast, sette seg nu av domstolen. Og visste ikke at han øynde skulle være dømter av øynen som sett av en øren domstole, honom og han nu dømte. Vers 14. Det var tilrøyngar det av apostkon om satta tøyman, og han sier ved jødene, «Hitje konkur tikkara», sier Pilatus. Og i hese versen her avsetter Johannes bei dagen og tøyman ta etter her hente, og ta avgjøren var tidsen, og Pilatus løtte Jesus ut til falsk og sier det her, «Hitje konkur tikkara». Utan Iva sagt en blanding av råaløse, av økta og spottande. Og vers 15. Ta røpte deg, bort vi honom, krossfestan. Pilatus sier vidt deg, skal I krossfesta kongtikkara? Høvesprestane sværa og vi har ongan annan kong enn kaisaren. Vi sier
Or Pilatus høtto som alla tøyina onga avverskan og hesi høru, hasko og hertande landsmenn Jesus enn øyna for røptu tei, ønt, øyrindaleis og stuyvrent, tei var utan avverskan, tei vildu best øyt og tei var sleppe av i Jesus. Så at tei flere for hadde røpt, altså krossfestan, røpte tei eisne nu bort vi honom. Og spottande sier Pilatus, han langt og tidlig avgjørende, skal krossfesta kongtykkere, og i hyggelig synens svære av jødene her, og her det høvesprestene som spyrer, eller sier, vi tar ongan annan kong enn kejsaren, tog som sagt tar herta av kejsaren. Vers 16, ta gav han opp til torra over krossfestan, tar togen Jesus vissar, ja, tar togen Jesus vissar. Låt oss stekka lydsynder vi hettar, og hendan her setningen, ta gav han opp til torra over krossfestan, altså, ta gav Pilatus Jesus opp til torra over krossfestan. Det stender her at Pilatus gav Jesus opp, som eisen rett, ser fra tog som menneske så. Pilatus gjør det gjerna, men ta sanna mynden av hesen at her var til at hamsens frelsare, Jesus, som var god sjølver, gav seg sjølvan opp av era krossfester. Åri her gav han opp. Det er øydra frumalen paradoken. Og det var nøyt ærast ene og i Nødja testamentet hettar at Jesus var given, og at han gav, og at God gav han til torra. Vi leser om det i Rombrevnen kapitel 4 og vers 25, her Paulus sier, han som given var for misbrott okkara og røster opp okkunder rettverskjeren. Det er samme år som til Pilatus gav han opp. Og eisne i 8:32 i Rombrevnen, han som sparde ikke sin egna son, men gav han for okkun ødel. Hvordan skal han kunne anna enn djeva okkun alt vi honom? Så Hevas Pilatus henda dagen gav han opp over krossfestan. Så var det korsne Jesus som gav seg sjølvan. Og Johannes viser så vel av just det i vers 16 i kapittel 19, det er verset som kommer på 18 av. Her han sier, og han bär sjølvor krosshøyn og fører ut til stedet som kallas skattlastavur av hebraiskon Golgata. Jeg trykker at Johannes legger dent av at Jesus bär sjølvor krosshøyn. Det var kanskje av 2 årsøken. Begge til at det var romverskur sier at jeg lærte at de ringast og brottsmennene sjølvar bæra krossen som de skulle krossfestas av. Men mest var det helst for just av vise av hentan sannløykan at Jesus gav seg sjølvan. Til å lese vi flere ferier Nødja testamentet. Jeg hadde for å lykke å vise deg av noen steder noen, som har vist av før, og en øren sammenhengig, etter kjent av i Filippebrevnen, 10 år sammenhengig om Jesus, av seg selv, sies han undan tog, gjør det seg anså tjenere, og hver mennesken lykker. Og tar han var stigen fram, som menneske, setter han seg sjølvan lagt. Så han var løyen til deien i krossdeien. Arne for å gjøre, la meg så lykke nevne at her krossdeien, og i sånne versjonen her, ta vil han vise at krossdeien var og framvis den ræveligaste hottor at teka mennesker av døven og på. Det kunne genka 2-3 dager av en offre døye som ble krossfest. Men etter til at han gav seg sjølvan,
Sender i 4 Timotheus brevet, kapitel 2, 5-6, «Tu ein god og ein middelmær og middelgod og menneske Kristus Jesus, som gav seg sjálvan til løysegjald for alt til vittnesbord av tog syne.» Og Titus sier, eller Paulus sier det samme i tidsbreven om 2:14, som gav seg sjálvan for okkom. Jeg løyser okkom ut ur etlom lovløyse og renser seg sjálvan oknarfolk og gi til gavversk. Og Jesus sjálfur sier det samme. Vi leser i Johannes evangelium kapitel 20, her som vi øyne for våre i kjøkkengangen her. Her sier Jesus et her, 16:18, «Tui elskar feiren med, tui djeve luimut fyre at teka det attor. Ongen teka det fra meg, nøy, djeve det av meg sjølvun. Jeg har valgt at djeva det, og jeg har valgt at teka det attor. Hetta bo fikk jeg fra feir munnen. Ongen kunde drepa Jesus. Han hei temarhalt av kvarjon minutte. Men ta Jesus sier, ta Johannes sier i vers 16, og i hessen her kapitel 9, han bær sjálfur krossøyn. Det sjálvande rett at han gjør det til. Men samstundes vita vit fra hinnom trimon evangelisten, eller hinnom trimon evangelien, da nevner det atler, at øyn måtte komme hon til hjelpar. Og Marskos sier det såleis, og i Marskos 15, 21. Og tar nødt til øyne bære krosshansere, øyn som kom fram vi, som kom av marskene, Simon ur Kyrene, Feir Alexander og Rufus. Ønske det var stod i var Jesus så ytla fire av de rævlige viffer som han har finnet, at han orska ikke bære hentan her tunga trækrossen atlan veien, ensamhatter. Så fører det ut til skattlastegen av hebraisk om Golgata. Og her stendte så i vers 18, her krossfestet han. Og sammen vi honom tvær ærer, ein kvar i megen, Jesus og i mine. Johannes sera stort åraver, og i som versen 4 år, her krossfestet tar han. Jeg skal heller ikke gjøre sånn jeg på sjuresen her, og til den mannlige hotteren til romveien tar krossfestet, til å teka fengan, leta han naknan, letja krossen nyer, og så nekla stora spujkar tjokken hender og føtter. Så gjennom var krossen røster opp, og sektor nere i et hål som var gjørst til endamalet, og her hekk så skapar i heimsins god sjálfur og heimsins frelsare og en treje som han sjálfur hei skapt. Og Johannes sier, og saman vi honom tvær ærar, ein kvar i megen. Mång profeti djunga ut henta dagen, og hesa dagar, og man kunne nevnt nek, men det ikke stunder til det. Jeg skal bare nevne et som stender i Isaias 3:12, at her stender at han var roknaver i middelen brottsmenn, og nå hekka han i middelen tvær. Året gikk ut til Isaias. Johannes sier bare tvær ærar, hine evangeliene sier at han var romsmenn og ildgjerarmenn. Og så stender i endan av hesson versen er sånn her setningeren, eller det her som Johannes sier, Jesus og i myene. Om det var noe særlig årsøk til at tar krossfest og Jesus og i myene, det var det ikke. Men mer tidligere at da Johannes nevner hese her detaljene, kunne vi si, så ligger noe myntar litt, noe symbolst og i tog at Jesus hekk og i myene. Og Jesus vær og og for alltid å være og i myene. Etla mi depelen og i tilværende,
Han var der fra opphavet og i skapene. Han var der gjennom alle tøyer, og han får være til og i emeløyken. Spørningen i det kan så være han og i myene, middeplen og i tøyne løyve. Hever to gjørst en krossfest av Jesus og i myene til tøyne frelsere. Han hekker mittelen 2 rånsmenn, og som vi vet fra Øron evangelium, Johannes nevner det ikke, så tog annar i møte Jesus som sine frelsere tandegen, men hin vreka i Jesus. Annar valde Jesus, hin vreka i ham. Spørningen så i det til hva ønsaken, hva gjør vi Jesus? Velger vi til han, eller vreka vi til han? Skulle be sammen. Gå feir, vi takker deg for at vi har kunnet være her etter Iktos i det, og ha møte her. Takk for din karløyga, jeg møter okkon feir. Vi tog ikke skilja den store karløygan som tog vurste møter okkon menneskjon. At du ville fære så tungolai og da Golgata kross for okkon. Gjøva til et liv, og genge jøkken alle til svare kvøl og pøyne som du gjør det for, men mest av øtlen etter at du først inn i deg igjen. Vi takker deg for det for, og vi legger ikke noen tøyner hentor, legger ikke noen enstakende tøyner hentor som hever hørst i det, og vi legger land og folk i tøyner hentor for. Det noen som hørst som ivast og gis ned, så blir de omfeier at han må komme til tøyen, og oppleve etter at du teker med deg øynene kvarjen som kommer til tøyen. Vi ber om det, tøyen døyre på navnet. Amen. Så færer vi det i det at enda vi at synsja en sang. Vi halder vi synsja hentan som nevnte og Jane. Nian og Hedgen, Golgata Maut, han nummer 146 i hese bautjene. Og til her det stender i Nilanen, det her som jeg nevnte. Blåande bartor, slien og sartor.
Ta